Jeg har med en fra Bergen. Ja, for glad Vestland selvfølgelig. Det er stedet, å bo. Vet du hvorfor disse her bergenserne er kjent for å være litt sånn brautende, så snakker litt høyt og litt mye og sånn? Brautet er vi ikke, vi er bare fullstendig selvsikre. Vi er jo innelåst med et syv fjell, og du kan skjønne det at vi er mye alenetid der borte, for å si det sånn. Det er mange bergensere som er representert her. Ja, vi har ikke mye annet å finne på der borte. Sånn at når vi kan da reise steder det er sol for eksempel, så blir det nærmeste vi kommer syden. Så det blir naturlig for oss. Og du skal spille? Jeg skal spille Headsupen, Omahaen og Main Eventen. Så får vi se hva vi rykker først ut av. Har du vunnet noe tidligere? Jeg har gjort ærlige forsøk. Jeg gjorde det ganske bra på privatlaget hjemme, husker jeg var 14. Det var det siste jeg tok ned en titel, tenker jeg. Det er bra, da håper jeg at du kommer til å klare deg i kveld og stikke av med hele headsupen. Headsup for det. Takk skal du ha. Ha det bra. Hei, hei, hei. Nå står jeg her med en ekte saudagutt. Ja, det stemmer. Og jeg er saudagjente. Ja. Det blir to saudabuer, det er ikke verst under NM i Dublin. Ja, det må jo være skjevnen. Ja, det kan mye tyde på. Har det vært mye turer på Manila og puben da? Ja, det har jeg vært innom et par ganger. Det er jo ikke så fryktelig mye liv, men ja, det har jeg. Men det er lite pokerspilling i Sauda? Ja, nå har det seg sånn at jeg vant en pokerturnering i Sauda en gang faktisk. Jeg er regjerende påskemester i Sauda-turneringen, så det er jeg fornøyd med. Oi, så bra! Ja. Har du funnet noen fine damer her da? Ja, det er litt variert opplegg, hvertfall på de lokale damene har jeg funnet ut, men det er det noen sette. Jeg synes det er veldig spennende med alle de som springer rundt i sånne fine kjoler med masse krøllete hår som skal ha sånn Riverton-konkurranse, så det er litt lyst til å se på. Men de er kanskje litt unge? Ja, for sånn sett, men de virker veldig flinke i hvert fall. Men det er ingenting som er som søde jenter? Nei, det er klart, altså, det skal mye til for å komme på det nivået. Ja, det skjønner jeg. Lykke til deg vel. Tusen hjertelig takk. Hei hei, du er klar for mesterskap? Ja, i dag er det headsup, så det blir gøy. Få se hva som skjer. Se hvem du møter, og det er alltid noe kjent folk du møter uansett, så det blir alltid gøy. Hva sier Pokerstars da til alle den drikkingen? Det er villa festlivet ditt. Mitt festliv, jeg har ikke vært ute her oppe i Dublin engang, så nei, jeg er på jobb, og da tar jeg det seriøst, og kanskje øl på kvelden, og rolig og fint. Ja, ja, ja. Og ingenting drikking på flyet? Nei. Nå har det vært rolig og fint, så nå blir det en, i dag blir det en fest. Kanskje. Jeg kan bekrefte at han var veldig full på flyet. Og uanstendig. Nei, nå. Nei, det dro han litt langt. Det var ganske mye flørting, for å si det sånn. Ja. Ja. Det blir på tur ut, da blir det sånn. Det kommer til å bli mer flørting utover denne uka. Så lykke til i kveld. Jo, takk for det, takk for det.